Yes, da tror jeg vi starter med siste time. Ja, vi så på det her. Usikkerhet over kostnader i slutten av forrige time. Og ble vel ferdig med det akkurat da. Og vi skal videre da se på usikkerhet over renta. Og hvordan det påvirker den her beslutningen eller investeringsbeslutningen. Vi skal se at usikkerhet i de her rentene kan øke den forventede verdien av fremtidig avkastning. Så igjen, rente er ofte noe som kan være vanskelig å si noe om i fremtiden. Man har jo selvfølgelig terminmarked man kan referere seg til, men det ikke alltid like greit å si noe om det. Så vi skal se litt her nå hva denne usikkerheten i renta medfører for det her beslutningsproblemet. Så starter enkelt. Vi har en investering som gir deg, ja, den koster ingen, men bare verdien, den gir deg $1, det kan være 1 krone for alt vi vet, hvert år, for alltid. Som alle vet at dersom renta er 10%, så er nåverdien av det her 1 over 0,1, som er 10. Dersom det er usikkerhet på renta, så kan, og den kan være like, det er 50% sjanse at den er enten 0,05 eller 0,15. Ja, fortsatt så er jo forventet rente er jo 10%. 50% ganger 0,05 pluss 50% ganger 0,15 er fortsatt 0,1. Men som vi ser, forventet verdi av denne evigvarende annuiteten, den er større. Altså 50% at det er 1 over 0,05 pluss 50% ganger det er 1 over 0,15, som er 13,33. Og det er da større enn 10. Utrolig nok. Uten å bli for teknisk, så er det her det er bare det at nåverdien av en fremtidig kontantstrøm, det er en konveks funksjon type som funksjon av renta, da den er ofte den er typen noe sånt, ikke sant? Det er sånn den her nåverdifunksjonen ofte ser ut. Så hvilket som helst linjestykket fra to punkt ligger i sin helhet over den her grafen. Og det her baserer seg på det her som kalles Jensens ulikhet. Man sier at forventninger til en konveks funksjon er større enn funksjonen av forventningene. Vi skal ikke gå noe mer teknisk i det. Men det jeg sier i tilfellet her er at forventningen av den her nåverdien, den er større enn nåverdien av forventninger, eller av forventet rente. Så hvis du putter inn 0,1, så får du jo 10. Putter du inn de her forskjellige tilfellene, får du 13,33. Vi skal ikke noe mer teknisk enn det. Jeg tror jeg bare nevnte med en liten fotnote og i boka. Men vi skal gå tilbake til den her fabrikken. Vi har en fiksert pris igjen, som vi hadde når vi så på usikkerhet i forbindelse med pris også. Vi antar at den er 200, og investeringskostnaden er fast og sikker på 2000. Den gangen her så kommer usikkerheten fra renta. I dag så er renta 0,1, det er jo det vi har benyttet oss av hele veien.
Men til neste år så vil den gå opp til enten 0,15 eller gå ned til 0,05 med begge med sannsynlighet 50% eller 0,5. Så igjen, skal vi investere i dag, eller skal vi investere eller vente et år med å investere? Verdien av det her fabrikken bygd til neste år da, det jo avhengig selvfølgelig av hva renta blir. Venter vi et år og ser hva renta blir, går den opp, så vil jo verdien være 200 neddiskontert med 15%, som 15,33. Og går den ned, så vil nåverdien av den annuiteten være 4200. Som vi ser, går renta opp, så er verdien mindre enn investeringskostnaden på 2000. Så da velger vi å ikke investere i det tilfellet. Vi kun investerer dersom renta går ned. Vi har hatt forventa verdi da av den her fabrikken. Det er jo da 50% gange med rente opp og 50% med rente ned gir oss en verdi på 267, som er høyere enn når renta er sikker. Den var ikke med her. Men i alle fall, vi regner ut nåverdien som om det ikke var noe usikkerhet over de her rentene. Nåverdien helt vanlig måte. Så vi har en investeringsutgift på 2000 og en annuitet på 200 og i evig tid. Det gir oss en nåverdi på 200. Mens nåverdien i dag, dersom vi velger å vente til neste år med å investere, den er null. Det er bare å neddiskontere de her kontantstrømmene med 10% og starte den annuiteten til neste år, så finner vi at den er null. Dersom de her rentene er usikre, så vil vi få det her. Dersom vi investerer i dag, investeringsutgifter 2000, inntjeningen første år 200, pluss forventet verdi av denne fabrikken til neste år, neddiskontert med 10% som er renta. Da setter vi inn det vi har funnet og finner at nåverdien i dag, eller ved å investere i dag, er 806. Dersom vi venter et år med å investere, det er jo igjen det som er fleksibilitet som er nøkkelordet her. Og dersom renta gikk opp til 15%, så fant vi ut at verdien for det her fabrikken var for lav til å rettferdiggjøre en investering. Vi forkaster hele greien, og vi investerer kun dersom vi prisen faktisk går, eller renta går ned til 0,05. Og da vil jo nåverdien være selvfølgelig investeringskostnaden om ett år, pluss den her evigvarende annuiteten neddiskontert med 5% om ett år. Regner ut det, så finner man at det er nåverdi på 1000. Så i det tilfellet her er det bedre å vente enn å investere i dag.
å få en og faktisk få en avklaring på hva renta blir. Nei. Det her er en evigvarende annuitet som startet. Den er bare tatt med da, på den måten der. Fordi at det var sånn vi hadde den her. V1. Så det her det er V1 i det tilfellet her. Ja. Nei, du har ikke gjort en investering første året. Du venter et år. Jo, men det, og så diskonterer vi igjen med enda et år her. 1,1 utenfor. Så den her diskonteres ned til år, til år 1. Og så diskonterer vi et år til, til år til i dag. Så egentlig så kunne man bare hatt V0, som er V1, som er verdien av den her fabrikken om et år, over 1,1. Det blir akkurat det samme. Jeg har bare skrevet ut for at det var, jeg vet ikke hvor illustrativt det er, men i alle fall, det her er da verdien av fabrikken i år 1. Sånn som det står. Og så neddiskonterer vi en gang, eller med ett år da, for å få riktig verdi. Men da ja, vi bruker jo 0,5 her. Så da tenker du at etter 2 da, så vil det evig være... Nei, etter 2 vil det evig være 0,5. Ja, for det er kun da vi gjør investeringer. Og da har vi sagt det var 50% sjanse, ikke sant? For at renta gikk ned, så vi ganger med 0,5. Det er også 50% sjanse at renta går opp. Da er det ikke lønnsomt å investere, så da forkaster vi hele greien. Så det gir ingen bidrag til nåverdien i det tilfellet her. Så igjen, så renta er jo i ett år da, eller året før, kanskje det du spurte om. Hvorfor brukte jeg 1,1 her? Det første året så er jo den 10%, før den plutselig endres til 5. Ja, ja, nei, det er bare måten å gjøre det på. Det handler om at vi må gjøre det sånn når vi har brukt også to forskjellige renter her, ikke sant? Det første året så er det 10%, og så er det 5% i all fremtid. Og da må man gjøre det på den måten her. Hadde det vært 10% her, ikke sant? Så hadde det vært, da vi kunne gjort det på en annen måte. Men, eller litt penere, men det er bare satt opp sånn, så vi er sikre på at vi har det på riktig format. Så vi fant ut at det var bedre å investere eller vent enn å investere i dag. Så vi skal se på det siste temaet i dag. Det er størrelse mot kontra fleksibilitet, hva som lønner seg. Ofte så kan det lønne seg å bygge, hvis du forventer en økning i etterspørsel, så kan det ofte lønne seg å bygge stort med en gang, og gjøre investeringer i bolka i stedet for å kontinuerlig, eller i hvert fall oftere investere i smått. Det er et generelt prinsipp, at det er ofte kan være mer lønnsomt å gjøre det på den måten. Men hva skal selskap gjøre dersom det er usikkerhet over den her etterspørselveksten? Vi skal se på et eksempel der en strømprodusent i det tilfellet her da. Selvfølgelig et veldig realistisk eksempel for oss som bor i Norge, er det ikke som dere skal få se, vi bruker det som står i boka. Det er i alle fall, de forventer en økt etterspørsel på 100 megawatt per år.
Og de har to muligheter. De kan investere i en et kullkraftverk da, som genererer 2000 megawatt til en kapitalkostnad på 180 millioner. Eller en oljekraftverk. Det vel ikke veldig mange av dem, men til en kapitalkostnad på 100 millioner, så den gir 100 megawatt generasjonskapasitet. Som vi ser, ok, nå har ikke vi kommet så langt ennå, men man ser jo sånn kapitalkostnadmessig så det jo mer lønnsomt økonomisk sett å investere i det her kullkraftverket enn i den her oljekraftverket. Og også det som ikke står her at driftskostnadene for hver av de her to alternativene i dag, det er 19 millioner for det her kullkraftverket og 20 millioner for det her eller 19 millioner per 100 megawatt du kjører. Så totalt sett hvis du kjører den så blir det da 38, mens det 20 millioner i driftskostnader for å kjøre det her her oljekraftverket i evig tid, eller i hvert år. Og men selvfølgelig kostnadene for drivstoff til de her kraftverkene, det er meget lite sannsynlig at de forholder seg konstant. Men det er jo den relative kostnaden sett mot hverandre, olje mot kull, som er det relevante her, det som vi faktisk bryr oss noe om. Og hvis man studerer litt historiske olje- og kullpriser, så stemmer det at oljeprisen er veldig mye mer volatil, som beveger seg mye mer opp og ned enn kullprisen, som holder seg mer på et stabilt nivå. Så det vi skal anta da, prisen på kull, den vil holde seg konstant. En veldig, veldig sånn realistisk antagelse. Men sånn sett i forhold til olje, så er det ikke så ille tenkt. Og prisen av olje vil enten gå opp, eller gå ned med lik sannsynlighet da, for begge mulighetene. Så vi har det her som er tilfelle, eller som er mulighetene vi har. Det har et kullkraftverk der det koster 19 millioner per 100 megawatt du kjører. Du kan kjøre det opp til 200 megawatt på det. 200 megawatt, ja. Og det her som du kan kjøre 100 på til en pris på 20 første året, og så går det opp til enten 30 eller ned til 10 etter ett år, og holder seg på det nivået for alltid. Og det her var vel 100 megawatt i kapasitet det oljekraftverket vi så på var. Det der har vel kapasitet på i alle fall 10 ganger så mye, så veldig realistiske bilder er det nok ikke, men det er litt sånn illustrativt. Så det vi skal se på da, er kostnaden ved å generere 100 megawatt i dag, eller starte i dag og gjøre det for alltid, og igjen 100 til neste år og kjøre det for alltid. Så det vi vurderer er å dekke de her to første årene med økt etterspørsel. Og ser på hva som er det mest lønnsomme alternativet.
nåverdien av kostnadene for den her, det her kullkraftverket, det er jo rimelig rett fram. Jeg tror det står 190 i boka. Det skal være 180, i alle fall står 191 av plassen. Men i alle fall 180 millioner, det var det det kostet å bygge det. 19 millioner per år, startende i dag. Og så kjører vi på 100 megawatt til neste år, når etterspørselen har økt. Og det koster 19 millioner fra år 1 og evig tid. Regne ut nåverdien på det her, så er den 579. Det andre alternativet, det er jo da å investere i to av de her oljefyrte kraftverkene. Kjør på ett første året, og ett andre året. Da kan vi få delt opp investeringen, det er 100 millioner første år og 100 millioner andre år. Men som vi ser, nåverdien av kostnadene for å gjøre det, så som vi så på, det er høyere. Forventningsverdien for prisen, selv om den kunne gå opp eller ned, til 10 eller 30, det er jo det samme. Så nåverdien, regnet sånt, av kostnadene blir større for det alternativet der. Men igjen, som det har vært mye snakk om, fleksibilitet er det som er essensen i det hele greien her. Bare tar vi i betraktning på det her, så er det jo den her kullkraftverket som er lønnsomt, men den ignorerer igjen fleksibiliteten du får da ved å bygge den her oljefyrte kraftverket. Så litt et alternativ vi har er å investere først i det oljekraftverket 100 megawatt, og dersom prisen går ned, greit, da investerer vi i det oljefyrte, et oljefyrte til. Men dersom prisen går opp, så investerer vi i et 200 megawatt kullkraftverk og kjører det. Det siste tilfellet, så har vi jo da 300 megawatt med installert kapasitet, og for å gjøre det her, ja, gjøre sammenligningen på rett grunnlag, da, så må vi fjerne halvparten av investeringskostnaden neddiskontert med to år, når vi faktisk kan benytte oss av den, i forhold til hva vi ville gjort hvis vi har investert i kull hele veien. Så det første, vi starter med å investere i et oljekraftverk. Investering på 100 millioner. Det koster 20, eller forventet å koste 20 i all fremtid. Neddiskontert med 10% rente. Dersom prisen på olje går opp og da går ned, og da betyr at driftskostnadene på det her oljekraftverket må gå ned, så velger vi å investere i et oljekraftverk til om ett år. Så da har vi investeringskostnaden her, pluss kostnaden som da er 10, siden den her oljeprisen gikk ned, som starter om ett år. Så dersom oljeprisen da går opp, og investeringskostnaden da, og vi da velger da å gå for det kullkraftverket i stedet, så blir det jo det, det koster oss 180 om ett år. Det betyr jo at det er halvparten av det slipper vi å investere igjen på nytt da, om to år. Vi har jo da for mye installert kapasitet, vi kan klare å takle ett år til med øknad i etterspørsel.
Men det kan jo ikke være med på å påvirke vår avgjørelse nå, så vi må trekke fra den. Pluss driftskostnadene om ett år og i frem til evig tid. Vi ser at det har en nåverdi på kostnadene sine på 555, som i forhold til det vi så i stad er litt lavere. Altså i forhold til den her nåverdien å investere rett i et kullkraftverk i det tilfellet her. Og det gir oss da konklusjonen at det lønner seg å investere i, eller den økte verdien av fleksibiliteten da, som du får ved å investere i den her mindre oljefyrte kraftverket. Den har en såpass høy verdi at man velger å gå for det og ha muligheten til å investere i olje eller kull om ett år, avhengig av hva prisen blir. Og etter den her perioden så har vi jo sagt at da er jo prisen sikker for all fremtid. Så da dersom prisen på olje gikk opp, så vil man jo gjøre alle videre investeringer i kull, og omvendt dersom prisen gikk ned, så vil man gjøre alle fremtidige investeringer i olje. Vi kan snu litt på det og se hva kapitalkostnaden for den her kullfyrte eller kullkraftverket må være da, for at vi skal velge det framfor den fleksibiliteten som det her oljekraftverket gir oss. Vi regner ut den her nåverdien av kostnadene for kullkraftverket. Det er jo akkurat det samme måte, investeringskostnaden pluss de her driftskostnadene over som starter i år og til neste år. Og den her får det andre alternativet. Igjen, det er oljefyrte dersom prisen går ned, og det her kullkraftverket dersom prisen går opp. Igjen, investeringskostnaden trekker fra halvparten av investeringskostnaden, for det er jo ting du slipper å legge ut gjennom to år for å øke kapasiteten din. Og legge til driftskostnaden til slutt, og finne ut at nåverdien på det er 510,5 pluss en andel av investeringsbeløpet. Så snur vi om på det her, så finner vi at investeringskostnaden, eller kapitalkostnaden, på denne kullkraftverket må være 148,3 eller lavere for at vi skal faktisk velge å investere i det kullkraftverket kontra den fleksibiliteten som det her andre kraftverket faktisk gir oss. Så da var vi i bunn og grunn ferdig med det som er kapittel 2 i boka. Vi har gått gjennom en del eksempel. Hele kapittel 2 er jo egentlig en samling av eksempel og litt prøve å illustrere verdien av fleksibilitet da. Vi har sett på den her analogien til de finansielle opsjonene, regnet ut den her realopsjonsverdien da, eller den her investeringsopsjonen vi har, verdien på den, med tradisjonelle opsjonsverdisetningsteknikker. Vi startet jo med å se på den helt vanlige nåverdimetoden, og vi regnet ut også verdien av den her investeringsopsjonen med å bruke nåverdi, med å se på hva nåverdien er dersom vi venter et år, og så videre. Men så har vi også gått over til å regne ut med
med de her opsjonsteknikkene, altså lage den her risikofrie porteføljen, regne ut avkastning på den, og da finne verdien på opsjonen basert på at den må være lik den risikofrie renta. Den her opsjonen, vi har sett litt på de karakteristikker rundt det, hvordan den avhenger, eller hvordan den varierer med investeringskostnad, initiell pris og så videre, sannsynlighet for prisoppgang, og også ikke bare et skift i forventning, men også et skift i varians, der vi øker spriket mellom prisene, og så hvordan verdien av opsjonen økte når vi øker variansen, akkurat på samme måte som en finansiell opsjon da øker som funksjon av volatiliteten til det underliggende. Vi så også på noen andre kilder til usikkerhet. Vi så litt på usikkerhet rundt kostnadene og renta i dag. Og vi så litt på det her med størrelse kontra fleksibilitet. At det ikke er nødvendigvis helt rett frem alltid. Man må vurdere ofte den fleksibiliteten som et lite alternativ gir deg, kontra å bygge kjempestort med en gang. Og det var vel egentlig sånn kjapt gjennomgått av kapittel 2. Jeg vet ikke om det er noen spesielle spørsmål til kapittel 2. Som vi kan ta her og nå, hvis det er noen som har det, som har lest i boka, og noe som er med uklart. Det er noen feil her og der i boka. Jeg tror jeg har tatt opp de fleste i timene, sånn at dere har det når dere eventuelt setter dere ned og leser litt. Ellers så skal vi begynne på kapittel 3 på fredagen. Det omhandler litt matematisk bakgrunn, heter det. Så skal liksom legge grunnlaget for det vi skal gjøre senere. Og når man begynner å bla, iallfall hvis man ikke har hatt så veldig mye matematikk tidligere, så ser det forferdelig, ja det ser helt forferdelig ut, rett og slett. Men ikke vær skremt for det. Vi skal vise at det ikke er så komplisert som det ser ut til, at det er rimelig greit, altså. Og det som faktisk er av den type forferdelige bevis og sånt, det kanskje jeg tar noe i timen, men da vil jeg i så fall stresse det der og da, at det her nødvendigvis ikke er så viktig å ta med seg videre til eksamen. Ofte kan det være greit å se bakgrunn for en del resultat som vi bruker, men det er nok ikke alt som da vil være relevant for en eventuell eksamen. Yes. Hvis det ikke er noe spørsmål, så tror jeg vi avslutter der, og så fortsetter vi på fredag med kapittel 3. Yes.